Mitt navn er Irene Kinunda Frie. Jeg var født i Kongo. Og nå bor jeg her, gift og har barn og ja, jobber i Fargesby. Afrika! Det er ikke alltid lett å forklare Fargespill. Man må nesten komme på en forestilling for å se. Men vi er mest kjent for våre kunstneriske forestillinger, ofte i Grieghallen, som er laget med og av barn fra mange forskjellige land, i alder fra mellom 7 og 25 år. Og hvorfor er du her nå? Jeg er her for å fortelle deltakerne på Nygård skole om Fargespill, fordi Nygård skole var viktig for Fargespill. Også i starten av Fargespill så var det de fleste aktører i Fargespill kom fra Nygård skole. Men nå har Fargespillet blitt så stort, og vi har vokst, men vi ønsker fortsatt å ha et forhold til Nygård skole. Hvem er det dere har behov for? Vi håper at egentlig alle kan ta kontakt med Fargespill, men ingen får automatisk plass i Fargespill, for vi har allerede en veldig lang, ikke venteliste, men interesseliste, der det står alle som har lyst til å være med i Fargespill. Så det vi pleier å gjøre, er de som vi ser hva vi trenger, så går vi inn på den listen og henter inn. Så hvis vi trenger flere barn, da henter vi flere barn. Hvis vi trenger flere ungdommer, da henter vi flere ungdommer fra interesselisten. Så jeg håper at de som har interesse i å være med i Fargespill fra Nygård skole, kan bare ta kontakt, og så kan de være på listen. Hva koster det å være med? Det koster ingenting å være med i Fargespill. Så, og vi har mat på øvelser. Og hvis man trenger hjelp til transport, så kan vi fikse det. Og ja, når det gjelder klær, så pleier vi å anbefale at alle går med det fineste de har i skapet. Men hvis det er ingenting i skapet, så kan vi se om vi kan fikse det også. Hvem er det som kan melde seg? Alle kan melde seg i Fargespill. Og det er derfor det er ingen audition for å være med i Fargespill. Du må ikke kunne synge eller danse egentlig. Men du må like musikk og dans. Og du må ha tid og lyst, egentlig. Det er bare det. Så alle kan, alle har noe. Vi tror at alle har noe å gi. Mm. Og hvis det er noen som har et barn, eller en ungdom som de tror vil være med, hva er den letteste måten å ta kontakt på? Vi har en nettside, fargespill.no, og da kan man melde seg på. Det er sånn påmeldingsskjema. Og på Fargespills nettside, der står det også alle som jobber der med både e-mail og man kan ringe og sende melding. Og e-mail. Tusen takk.